Alle lyser, telles ut. Boogers out. Nå skal vi flytte av selen ned. Ja. Eller hold den. Ja. Det tett rom. Og så det jo det med å finne seg selv. Ut i verden og finne seg selv. Det var ironisk i utgangspunkt. In the first place. Ja. Hva skal vi starte med nå? Det kan jeg gjøre. Hva skal vi starte med? Så finner det seg selv her. Der ute. Det jo til syvende og sist her man starter, tenker jeg. Man må jo det. Og så ta det med seg ut. Og se hva som skjer. Den enkle og korte forklaringen. Vi fire stykker. Det har vi aldri vært før. Okay. Wow! Kult. Er vi i gang? Hva skal dere gjøre? Vi skal på tur ut i verden. Vi flytter ut av leiligheten, inn i bilen. Vi har en Volkswagen Transporter som er ombygd til bobil. Den har propankjøkken, den har kjøleskap, den har snubar passasjersete, og den har en sofaseng. En sofa som kan gjøre sånn til en seng, ikke sant? Og så har den skiboks. Så vi tar zen-prinsippet og simplifiserer hele livet vårt og fjerner alle ting vi tror vi trenger. Sitter igjen med det vi trenger og har lyst på. Og vet hvor de tingene er i bilen. Og tar med oss hele hjemmet vårt på tur på fire hjul. Skal dere noe, er det et spesielt sted av deres gate? Det er vel både ja og nei. Det er flere steder som vi vil til, for vi har venner der og familie der og sånn. Men så er det jo mest at vi vil se mye nytt også. Ja. Så egentlig overalt og ingenstans, tenker vi. Hvis det reiser i seg selv og målet, kan man si det? Det kan man se. Det høres utrolig fint ut. Det kan man se, ja. Det tror jeg er et bra utgangspunkt for en god... Ja. God opplevelse. Ja. Og så har vi har jo aldri vært sånn at vi har sagt at neste år, da er vi der. Og så året etter det er vi der. Utan det, livet skjer jo hele tiden. Så det kan ju hende at vi hittar en plats där vi vill stanna längre. Ja. Och det kan hända att vi tänker att bil inte alls var det vi vill. Och så tar vi det liksom som det kommer. Vi möttes ju i Ayanapa för 8 år sedan. Och så och då liksom vi vill säga att vi förälskade oss. Og så var vi og så har vi vært der rundt da, ikke sant? Tessa har jo bodd i Australia, har bort i Statene og i Thailand, sånn og sånn. Så har vi krysset veier noen ganger iblant. Og det er vel noe av det som har knyttet oss, er en evig lyst til å utforske verden og utvide horisonten vår, både fysisk, men også mentalt da, ikke sant? Når man får se nye kulturer, så får man nye perspektiver og lærer, vokser som menneske. Enkelt og greit, jeg tror det kjempeviktig. Så vi har en verdi, den verdien sammen, og liker å være frie, liker å ha muligheten til å være hvor vi ønsker å være, når vi ønsker å være der. Kunne jobbe med det vi ønsker å jobbe med. Så vi har jobbet ganske lenge nå med å planlagt den turen her. Og spart opp penger, ja, delegert penger til gode investeringer, lagt opp til å bygge passive, enten passive eller semipassive inntektskilder da, som da kan være lokasjonsfrie, altså hvor man da kan ha inntekt selv om man er på farta. Men dere skal ut, eller dere har leid ut leiligheten og det, et helt år, ja. Ja. Så liksom, uansett hva som skjer, så er det liksom, du skal ikke bo hjemme da, eller, ja, det stemmer, ja. Det er det. Mm. Vi kan ikke bo hjemme, vi har liksom plan, vi har liksom leiligheten som en plan B på en måte. Det er ikke sikkert vi nødvendigvis kommer til å bo der igjen i det hele tatt. Nei. Hvis vi finner ut at vi ønsker å bo et annet sted, eller bo på veien for den saks skyld. Men det, som min pappa sa, det är ju bra att det bara är ett år. Som första förslag. Det är lite sant det också. Det känns ganska skönt att vi har sagt ett år och att vi inte har liksom
Ja. Sålt lägenheten eller hyrt ut den för gott. Ja. För då är det lite sånt också, det blir lite enklare. Vi kan lämna kvar vissa grejer där. Och ja. Vi behöver liksom inte ta det här superstora klivet ut i det iskalla vattnet. Utan vi kan liksom bara hoppa i. Och... Men någon vill ha menat ett år och så här länge då? Ja, någon vill ha menat ett år eller? 365 dagar för varje helg. Ja, det är... Vi sitter i skuddor, 366. Men som sagt, jag tror kanske vi är lite sån... Vi är så vana vid att vara borta, resa länge. Mm. Ja. Båda två, alltså ett år, det går fort alltså. Det var noe av det jeg mente i stedet når vi sa at vi møttes der og har liksom krysset på tvers og møtt på ulike steder i verden, at vi liker å være vant til å være mobile. Mm. Ja, jeg ser på meg selv som en verdensbor mer faktisk enn jeg ser på meg selv som en nordmann. Mm. Jo da, jeg norsk, jeg født i Norge og her røttene mine og jeg har norske verdier og jeg norsk, 100%. Men jeg relaterer til en større verden, ja. Jeg så tenker sånn, når jeg ønsker å for eksempel skape et informasjonsprodukt eller podcast eller snakke med folk og, om ideer og sånn, så brer det seg ofte om, det dreier seg om jordkloden på en måte. Jeg tenker hvordan, veldig inspirert av den siste gjesten som var på Joe Rogan podcast, som rydder opp all plasten i vannet, har du hørt om han? 23-åring. Ja, jeg har hørt om meg, men jeg har ikke hørt denne episoden av podcasten, men fortell. Typisk eksempel på hva som kan, en person kan utrette med ved å tenke stort nok. Da. Altså, som 16-åring så fant han, altså, han har alltid vært interessert i teknologi og alltid ønsket å løse store problemer og hatt det som hobby. Så da fant han, når han hørte at det var så mye plast i sjøen som det er, så begynte han å tenke løsninger i den retningen da han var 16 år gammel, og første TED-talken han holdt, da var han vel 18, tror jeg. Og nå er det kommet så langt at nå, tror jeg, om en måned, eller nå i sommer, så skal de i gang med første prosjektet, og det ser ut som han klarer å rydde 50% av all plasten i det området i verden hvor det er aller mest plast, da, i sjøen. Det er bare helt utrolig hva som går an. Ja. Jeg er 40, jeg har ikke klart å kildesortere ordentlig en gang. Jeg blir flytt. Men det var, jeg liker det du sier om verdensborger. Jeg husker ikke hvor jeg hørte, men som var, når du på en måte, gjennom livet så har du på en måte sånne faser, og på en måte som barn så er det jo på en måte, din verden er jo på en måte du og din nærmeste familie, og så er det på en måte du og nærmiljøet rundt, altså skolen eller liksom byen, og så på en måte utvider seg til landet, men ofte så kan det virke som at en del av oss stopper der da, på en måte liksom vi strekker, eller noen stopper jo på enda tidligere stadion for det, altså, men at man på en eller annen måte, så er det jo en økende bevisstgjøring, det handler ikke om på en måte å stoppe og si sånn, ok, nå har jeg Nå favner jeg liksom bredt nok, men egentlig så er det ingen ende på den her. Altså, verden er et sted, men det finnes også noe utenfor verden vi kan... Det er mer rom, liksom. Det er så sant. Space. Ja. Det er ganske lett å... Ja, helt enig. Det er ganske lett å fastna, eller vad jag ska säga, att liksom stoppa vid kanske land eller till och med stad eller vad det nu än är. Och det måste man vara bevisst på, tror jag. Det är liksom första steget, oj ja... Vänta lite nu, det finns mer att se där ute och det är inte farligt liksom. Även om samhället kanske har sagt från skolan att jag borde vara här och jobba här och betala skatt här och stanna här och ha familj här och allt det här som vi blir sagt till då, genom livet. Ja, det är ganska starka krafter som på en måte jobbar med att på en måte si bli där du är. Ja. Men det är klart ingen äventyr någonsin har handlat om någon som inte drog någonstans. Nej. Och det att lösriva sig från status quo är inte bara. Jag var ju här på gäst hos dere och snackade om foten. Ja. och den perioden liksom lite för där och runt där efter där, så speciellt för det en period för det. Är lite tuff. Och nu börjar jag på något sätt att kunna och utfordra ekvilibrium igen, ikke sant? Och nu ser jag alla de utfordringen jeg så da jeg var 20 år gammel, droppet ut av høyskolen på Lillehammer og startet for meg selv. Det er finurlig. Det er, hva skal jeg kalle det?
Det ikke nødvendigvis sånn, ikke dra, du burde bli i Norge. Nei, liksom, det er mer under, sånn, det er litt sånn under radaren, litt sånn der, ja, ja vel. Jeg prøver å komme på et godt eksempel. Ja, men jeg, altså, for min del så har det vært veldig mye så, alle mine venner går på högskola i Sverige. Ja. Liksom, jeg drar til Australien istället. Og da er det litt, jeg kommer tilbake og kjenner at, okej, her hamner jeg ikke utenfor, men lite grann så... Fick röra spörsmål och hur tänkte du där och varför ska du inte göra det och lite sån som du säger under radarnaktiga ting som om jag inte hade liksom varit medveten om att jag gör det för min egen del så hade det nog varit lätt för mig att bara ja, jag borde nog inte ha gjort det och jag borde nog ha varit här istället och nu börjar jag på högskolan för att vara en del av gänget då, för att vara en del av den stora kakan av samhället som man är i hela tiden egentligen. Ja, det är ganska spännande akkurat det där hur man eller det uppstår på en eller sån nyckelpunkt i livet möjligheten till att på något sätt gå ut av den här trygga det vante det faste. Men det är också på något sätt såna väldigt subtila krafter som på en måte prøver å holde deg der. Som jo kanskje litt ens egen liksom utrygghet og usikkerhet som manifesterer seg liksom i at eller føler liksom når man sier noe, ja, jeg har lyst til å gjøre det og det, og så er det den her har en kompis som sier, hvorfor skal du gjøre det da? Og så blir det sånn, shit, hvorfor skal jeg gjøre det? Ja. men du vet jo egentlig hvorfor du skal gjøre det. Det jo for at du har eventyrlyst, og du har... Men er, da du fanger deg selv hvis du begynner å spørre de samme menneskene om råd, da. Ja. Hvordan du skal håndtere en situasjon. Da du liksom enda mer... Støkt. Ja, det er egentlig greit å huske på at dem som svarer hvorfor det... Det er ikke dem du nødvendigvis skal spørre om sånne ting. For det svaret vil alltid være. Ja, så tenker jeg på det potensialet vi har. Da. Jeg tenker, vi har jo så... Vi er mennesker. Vi er alle mennesker. Ikke sant? Da tenker jeg sånn, hva er det mennesker har klart å utrette i løpet av historien, i løpet av livet, hva folk får til? Ikke sant? Hva er folk får til? Det er jo helt ville ting folk får til. Om det er... trippel salto på snowboard eller om det er å lage de her altså iPhone og Mac'er og, eller om det er eller Android hvis man ikke skal sånne til et spesielt liksom selskap ja. alle får være med her men vi får til utrolige ting ja, og så mener jeg at jeg har merket selv at når jeg føler meg fast Så er det så mange ideer som bare de er som de kinesiske fyrverkeriene liksom de kommer aldri opp til himmelen og sprenger der bare sånn pjong og så blir det aldri noe av det. Men det betyr ikke at ideen er dårlig eller at du ikke ville klart det. Men heller at av en eller annen grunn så har man har liksom vendt seg til å gå de veiene, de stiene det er komfortable liksom og bare, hva skal jeg kalle det shut it down, og bare nei, men det er ikke så viktig, vi har jo, herregud du kan lene deg på staten, og du får lønn neste måned, og liksom har det trygt og godt her i Norge, og ja det stemmer, jeg skal ikke ta det bort men jeg tror at det er en hel verden utenfor den komfortzonen da, utenfor det kjente. Jeg tror ideer kommer fra det ukjente, altså snakk om uendelig, liksom. Det er jo, vi er jo til syvende og sist bare stjernestøv, ikke sant? Altså da liksom, kan det komme ideer som kommer i dusjen, eller som kommer spesielt når man har det bra og ikke sitter her og overtenker hvilke problemer man skal enten lage eller løse for øyeblikket. Fordi vi har intellektet vårt, helt konge, maskin det, men vi har også ikke sant? Det, hva skal jeg kalle det, det ukjente, det formløse, det vi aldri kommer til å forstå helt, som er en sånn type motivasjon, kan være inspirasjon, det kan være en tro på seg selv, ideer som kommer. Alt det her da, føler jeg at når jeg har reist i livet, og vært på eventer, jeg har møtt nye mennesker, jeg har sett nye kulturer, jeg har stått
i fuckings jungeln i Afrika och blivit peer pressured in till att late som om jag också är därifrån och dansa på samma måte. Skjønner jag menar att när du står där och har liksom inte något du har inte något du kan inte något stresslös och lena dig tillbaka och se på ända en episod av fyra stjärnor liksom. Då måste du bara stå där och göra det och då när du går ut på andra sidan av sådana upplevelser så växer man som människa och man tror bättre på sig själv och man ja. Vad tänker du om sån för det är en typisk bara kom på och snacka om det är en typisk grej. Jag har mot själv så har jag mot att komma mig ut av bobla så pass att jag liksom jag blir inte stressad av att jag inte gör något att jag vet vad jag ska göra akkurat nu. Mm. Men den vanliga mekanismen när man har tråkat liksom löpa sig varje dag i hela livet då. Så är det enten hvis du först har fri då och inte har en plan då. Mm. Så är det enten så är det mot en skedsomhet eller så är det en liksom frykt da, i att shit vad ska jag göra nu liksom att liksom där man det som att du har tråkat in så många gånger att när du först kommer dig ut av den eller har möjligheten att komma ut av den så ser du inte något annat än hur man ska komma in igen. Ja. Så hur liksom angriper man det hvis man finner sig i den situationen då? Jag tänker att man kan ju lage kunst av vad som helst. Mm. Man kan lage kunst av att vara och följa liksom uppskriften och liksom finna värde i den så jag kallar jag är lite rädd egentligen för att tråkka folk på tärna när jag liksom lager en sån skille mellan the home free lifestyle som vi önskar att leva som är väldigt sån kreativt och fargerikt och öppet och fritt och så ett skille mellan den 9-5 livsstilen. Det kan du skapa hur som helst egentligen också i 9-5 livsstilen. Nettopp. Det är det som är det är väldigt viktigt att få fram då för det är inte så att vi jo då vi finner vi letar efter oss själva som alla andra här i världen på något sätt. Och bara att vi tillfälligtvis gör det på den här måten då. Vi lar hobbyn våres inspirera oss till att ta handlingen. Och det är skummelt där liksom det är massa till nu är vi mitt i transitionen så nu känner jag att allt är rotet i livet och det är fullt kaos och var är tingen min och inte sant? Det, men det ska ju till då så kommer förändring fryd ju också så är det väldigt såna upp och ner berg- och dalbana och ting sker och logistiken måste passa och sån och sån och till syvende och sist så är allt lika meningslöst som det var från förra men likväl då så är det mycket nya upplevelser. Vi kan gott säga si att man lever i en illusion men likväl så köper ju in i den illusionen så upplevelserna vi har former oss då eller är en del av oss av i form då. Det känns ju äkta all den tid du på något sätt köper in i illusionen då. Ja. Så är det nog så äkta som bara det. Som det en tryllekunstner som på något gör ett trix. Ja. Det ser äkta ut. Du får vit kolan och gör trixet så ser det ju helt insane ut. Ja. Då kom den du av från liksom. Ja. Så skapar du en ny illusion om hur den illusionen var lagd. Ja, har det gått annars. Men fortell om liksom, fordi du köpte, altså jeg husker at jeg så på Facebook en god stund siden at du hadde kjøpt bil. Ja. Det var liksom greia. Så hvordan, når dere liksom bestemte dere for det, hvordan gikk liksom den der, hva var liksom løpet, og husker dere når, liksom, når dere bestemte at shit, vi kjøper bil da, altså, og så drar vi? Vi har jo vært inspirerede av om vi ska säga frihet då. Nu är det väl ett brett och stort ord eller begrepp. Men vi har ju alltid varit så vi vill kunna leva på våra egna villkor och göra det vi vill från att vi vaknar till att vi går och lägger oss. Mm. Det har varit värdin som vi har haft gemensamt länge hela tiden egentligen. Så det i sin tur har väl lett till att vi hittade, jag kommer inte helt ihåg vart vanlife grejen startade, men det var ju mycket på Instagram och vi hittade andra som hade gjort liknande saker och tänkte väl egentligen bara att det hade varit coolt att göra någon gång. Lite så väldigt enkelt och fluffigt. Och sen, men så började du kolla på bara av inspiration på Finn liksom. Efter bilar, hittade en bil. Vi åkte och kollade på den och
köpte den samma dagen. Ja. Liksom, det var så. Den låg ute till 40. Ja. Låg ute till 40, så bara var vi där, så sa jag 30 så köper jag den, och så höll jag handen fram och han bara väntade någon sekund och så. Okay. För då hade vi ingen plan om att hyra ut lägenheten. Vi hade inte bestämt när det skulle ske. Jag hade väl jobb då, tror jag. Du hade jobb. Så det var väldigt bara så för nej. Att då var det lite mer sån för att ha en bil ifall att vi har lust att dra någonstans. Men det, den ena tingen är att sätta ju så massa i bevägelse. Ja, liksom. Det är det som sker, vet du. Att gör när man gör det greppet så bara. Mm. Man behöver liksom inte, som jag sa tidigare, man behöver inte alltid hoppa från högsta trampolinen först, utan man kan starta på 2 meter och hoppa och märka att åh, ja, men det gick ju faktiskt rätt. Ja. Och så är det ganska lätt nästa gång att gå upp på 5 meter och hoppa, och så till slut så har du hoppat från 10 meter och hittat dig själv. Men det är lätt att tro att man må liksom göra allt på en gång och ta alla beslut. Men det är liksom det som är fascinerande med oss, att det där må, det är ju sån det egentligen, det är akkurat det dere gör nu då. Det är starter jo liksom bare, og så ser man, fordi alle liksom, alle brikkene følger etter, altså kommer etter hverandre, men du kan liksom ikke ta den siste først, liksom. Nei. Du bare, men det er veldig lett. Du må ta et skritt, og så ser du liksom, åja, det var gøy, og så kommer det nye muligheter, og så. Ja. Og det er jo da det, livet funker på en måte. Ja. Det er fella er jo når man har bestemt seg for utfallet. Jeg er helt enig. Ja. Helt enig. Det har jeg vært med om flera gånger i mitt liv, att jag har tänkt att jag måste veta precis hur jag ska nå sista brickan. Mm. Och vart och när den sista brickan ska läggas. Annars så, så går det inte. Och så stoppar jag, så blir det ingenting av det. Sett. Det är sån jag lägger på skjutsfyllbyrna med den sista brickan. Ja. Funkar. Jag skulle säga, det här minner mig väldigt om, jag var väldigt nervös för att få barn. Ja. Och det handlar i huvudsak om att jag så för mig hela löpet. Mm. Og begynte at, ja, men hva om det skjer? Hvordan skal vi forholde oss til det? Hva om det skjer? Hvordan skal vi forholde oss til det? Og da, hva skal vi gjøre da? Mm. Men det er jo hele, er jo en organisk prosess som bare utfolder seg. Mm. Og med en gang på en eller annen måte, jeg liksom klart å gi slipp på en måte den ideen om at jeg skulle kontrollere hele tidsaksen fra liksom start til slutt, men faktisk bare la ting på en måte utfolde seg. Mm. Så plutselig så var det jo ikke så skummelt lenger. Mm. For at de blir ikke tenåringer med en gang. Nei. Eller på en måte, altså, det bare er en sånn her, som negler liksom. Du ser jo ikke at neglene gror, men de har en tendens til å gjøre det. Mm. Så jeg skjønner ikke, hvorfor gjør de det egentlig? Det er jo kjemperart. Neglene? Ja. Er det for at man sliter dem ut, så skal det komme ny? Det er jo døde celler, så jeg vet ikke helt. Jeg har ikke gått på høgskolen, så jeg vet. Skriv livskraft. Ja, ikke sant? Gud, der har du det. Nei, men det er jo veldig, det var noe jeg tenkte på når du satt og snakket om det. At, jo, det her å kunne lita på at man faktisk klarer av å hitte de resurser, få fram eller använda de resurser som vi har. Mm. För vi sitter med massa resurser som bara ligger, som jag ser det, som ligger lite som och väntar. Ja, inte sant? På det bara de, ja, och mognar och gror och liksom kommer sig till rätta. Och sen så när vi som mest behöver det, då dyker det upp. Så att lita på den tingen, det har hjälpt mig att kunna liksom hoppa ut och göra nya saker. Och våga göra nytt och någonting som jag aldrig gjort förr. Och rest själv flera gånger och rest själv och liksom varit med om vanskliga ting, blivit råna och vissa grejer. Men ändå rest igen själv och sånt. För att jag tror att vi har det som vi ska ha när vi ska ha det. Mm. I form av resurser och mental styrka och kan man pengar, få liksom, allt. Liksom. Jag tänker, kan man få ett bevis? Alltså, hvis man sitter på gärdet och prövar liksom att nå liksom skeptikeren i folk da. Mm. Hvordan kan man liksom teste det? Mm. Liksom for å få liksom den, altså, for jeg skjønner jo akkurat hva du mener når jeg opplever det igjen og igjen, jo mer jeg måtte stole på det, så jo mer er jo ressursene tilgjengelig. Ja. Til enhver tid alltid liksom, du får alltid det du trenger akkurat nå. Mm. Ikke etterpå, men nå. Liksom. Ja. Men hvor starter man liksom å utforske det da? Hva er liksom ministeppet man kan ta for å hoppe i vannet? Jeg har et eksempel som kanskje passer bra for, jeg vet ikke riktig hva ni har for lyssnere, men som jeg har, som jeg har opplevd mange ganger, og det er jobbintervjuer. Mm. Når jeg skal gå inn og ha jobbintervju, og så har jeg
några gånger har suttit och förberett mig och liksom försökt tänkt vad kommer de fråga om och liksom pluggat in mina egna svar, och då har det blivit att jag har suttit där och varit supernervös, jag har tänkt på vad jag borde svara och liksom sånt och sånt. Men går jag in i en jobbintervju och bara litar på att jag kommer veta precis vad jag ska säga, då vet jag också vad jag ska säga när de frågar liksom, och då får jag jobben. Men nej, jag vill inte liksom, men jobbintervju var det första som dök upp. Ja, men bra exempel. Ja. Ja, men det är, ja, och då är ju du på något sätt införstått med att du har det som trängs när du drar dit, och utan att du vet vad som trängs nödvändigtvis är. Alltså jo, kanske du har gjort något, sett på stillingsannonsen, kanske du har haft en prat, kanske du har gjort mycket eller lite research, men till syvende och sist så ska du ju möta en annan person, och den andra personen ska like deg godt nok til at vedkommende ansetter deg, da. Så jeg tror at det ofte bunner ned i en erkjennelse av hva livet egentlig er. Sånn, sett bort ifra alt vi tenker på. Sett bort ifra liksom alle. Ja, egentlig så enkelt. Så til syvende og sist så vet vi jo hvem vi er. Vi vet at du har klart det så langt. Ikke sant? Du ble bare født inn i en verden. Og så har du klart deg derfra. Men jo da, du er tilknyttet til andre mennesker, og du har fått hjelp av andre mennesker, og du har hjulpet andre mennesker. Det er liksom akkurat sånn celler i en kropp, da, eller sånn som trærne prater sammen. Altså, vi er bare connectet, og det er ikke sånn du har 18.000 folk som sier det på 18.000 forskjellige måter, men til syvende og sist så vet vi alle at vi neglene gror, ikke sant? Vi ser, de gjør jo det. Du kan ikke si noe imot det. Det er, ting skjer, forandring skjer i øyeblikket, og det er dynamisk, ikke sant? Det er hele tiden utfoldelse i Fibonacci-sekvenser av hva enn det her er for noe, ikke sant? Så liksom kunne jeg erkjenne at fundamentalt skal jeg kalle det før det, eller fundamentalt hvor det kom fra, eller fundamentalt bare forstå at det skjer, tror jeg da vil hjelpe en å kunne puste når verden ser vanskelig ut, og når man er usikker eller forbanna eller eller i en sånn, jeg tror veldig mange i byen tenker ofte sånn som jeg gjør, at nå er det masse greier på gjøremålslista, jeg har ingen kontroll, og så blir man frustrert, og så kommer det et punkt senere på dagen eller noe sånt nå, hvor man plutselig så har man kontroll, og så var det ikke så komplisert, og så satt man plutselig bare og spilte FIFA med kompisen, og han var inne i zonen, eller man satt og jobbet og fikk tingene gjort, så man som man hadde en følelse av at var umulig i stad. Kanskje også fordi man lager den der siste puslebrikken skal være på plass, hvor alt skal være perfekt. Og så konstruerer man problemer da, som man også er opptatt med å løse, men hele problemkonstrueringen i seg selv er jo bare en det er jo bare akkurat det, konstruksjonen av problemer. Liksom, vi tar oss själva för seriöst, liksom, tror jag, ibland. Vi måste liksom lösa problem för att känna att vi är bra nog. Eller att vi är människor överhuvudtaget. För det, och det är ju väldigt naturligt för oss att vi gör. Att vi ser efter, alltså överlevnadsinstinkten kommer in och vi ser efter problem. Men mycket av det är egentligen inte problem. Men vi tror att det är problem för att vi liksom ska känna oss viktiga och vi blir belönade för det. Ja, vi blir betalt för tid. 37,5 timmar i veckan med problemlösning. Hvis du bara är jävligt busy 8 timmar om dagen så får du betalt liksom, och så är det standard. Så jag har ju haft en jobb där jag får 100 kronor i timmen och jobbar ræva med, och en annan jobb för 600 kronor i timmen och gör en brøkdel av jobben. Alltså det är ju inte egentligen någon sån där ja, det är ingen sammanhang. Det är ingen sammanhang där egentligen. Någon gör ju spjong och andra gör helt svada ting i förhåll. Alltså det är där jag menar att jag tror livsstilsdesign kan prioriteras föran pengeintjening. Och bara den ren materialistiske. Jo då, man kan bli avhängig av materialistiske goder, akkurat som man kan bli avhängig av socker. Ikke sant? Och så tror man att man trenger det där kjappe hitte, det där är det Stacey Orico singer chasing down every temporary high. Och så må man hela tiden
ha noe nytt, og da må du jo hele tiden ha pengene, og da må du jo hele tiden gjøre jobben, og da må du jo hele tiden, og da blir det sånn at fredagen blir kul, lørdagen blir ganske kul, søndagen forberedelse til mandagen, og mandagen til fredag, mandagen helvete, tirsdagen helvete, onsdagen, torsdagen og fredag, så blir det liksom, så går man i den ringen, og så går man, jeg kan også gå polonese liksom, og så går man rundt i ringen, og til slutt jeg en zombie da, uten at man nødvendigvis merker, for det kommer snikende, det ligger, ja, det er en nett som sniker seg inn på der liksom. Snikende tiger skjult drage. Men hvordan liksom, ja, hvordan forholder dere til pengene når dere skal ut på en sånn reise liksom? Det er et fantastisk bra spørsmål. Hur forholder vi oss til penger når vi skal det? Fordi det så sett fra liksom et fra et mønsterperspektiv da. Ja. Det skal gjøre noe som først super uttrykt. Ja. Som du har ingen mulighet å beregne budsjett på sånn egentlig nøyaktig. Ja. Og dere har heller ingen sikre inntektskilder som, som er trygge da, i liksom, en trygg tilværelse. Ja, altså, alt er jo feil. Ja, ja det er sant. Ja, kjør på. Nei, altså, jeg vet ikke, det første som dukker opp det at penger i seg selv er jo et veldig fint verktyg å ha i dagens samhälle. Oavsett var i verden du er, så er det liksom, vil du ha vissa typer mat som du inte kan odla själv, vill du ha varma kläder, vill du ha ström så att vi kan liksom inspirera på internet och sånt, då är pengar jäkligt effektivt att ha. Och sen tror jag att nyckeln för att inte bli skrämd eller övertänka eller måtte ha en viss summa på konton varje månad för att vara lycklig, det handlar ju om att se vad pengar egentligen är. Och det är precis som allt annat. Det är ett koncept. Vi har lagt extremt mycket värde i det konceptet. Vi har lagt extremt mycket säkerhet i det konceptet. Och alltså lycka i ett koncept som heter pengar. Och kan man se att det kanske inte alltid är helt sant. Att det är lika med tecknet mellan lycka och pengar stämmer. Så tror jag redan där så kan man vara punk eller black i flera länder som vi har varit och sett att, vet du vad, till och med där hade vi de resurserna det behövdes för att klara oss. Så vårt, det är väl liksom så vårt förhållande till pengarna har varit. Sen har vi ju som sagt, vi har byggt upp, vi har sparat pengar, vi har lagt upp det så att vi har passiva inkomstkällor. Jag kommer jobba lite på sidan av och få in lite inkomst, men som du säger, det är ju inte någonting som är säkert. Det är inte någonting som är tids... Ja, for vi går fra noe å kalle sikkert, som var på en måte de sikre jobbene og leiligheten, til noe usikkert. Men også på en måte fra noe forutsigbart til noe uforutsigbart. Som jo egentlig er utrolig fint, for det, hva skjer i det forutsigbare? Det skjer jo ingenting, det skjer jo bare det samme. Det som er ironisk i det også er jo at jeg er egentlig helt motsatt i form av liksom, det vi ofte kaller trygghet da, i samfunnet vårt, er jo at vi baserer vår trygghet på at noen andre skal gi oss de pengene for at vi skal ha det. Mens det dere egentlig gjør nå er å ta ansvar selv for at ok, jeg velger å skape et liv som jeg vil leve. Og det er jo mye tryggere enn det andre. Ja, det er en idé, ikke sant? Helt der false sense of security sangen kommer fra, at det er vi kan ha en jobb og få betalt av noen andre, som du sier. Bruker tiden din på å jobbe for at noen andre skal tjene penger, og du er avhengig av at vedkommende betaler deg for den tiden du har byttet ut med penger. Altså bare det i seg selv er for meg greskt. Altså, min tid er jo det viktigste jeg har. Ja. Så der, fra the get-go, så burde jo jeg tenke hvordan kan jeg bruke min tid så godt som mulig. Og så er det, jeg vil, for å understreke litt av det du sier, altså hva er verdi? Ikke sant? For vi hadde det veldig komfortabelt der da jeg jobbet som coach, og du jobbet som servitør. Vi har, ikke sant, rimelig husleie, ingen barn, vi levde godt, ikke sant? Men igjen, veldig forutsigbart, veldig rutinebasert, ganske kjedelig tilværelse. Så hva er egentlig verdi? Da hadde vi mye penger, men liksom,
Og når man kjeder seg så det sånn at selv problemer og utfordringer og negative ting også skaper man til slutt. For da blir det, de små tingene blir store. De der, og de bagatellene blir man sittende og chatte og skylde på hverandre eller seg selv, eller på tingene eller på jobben, eller på sånne små ting også da. Så jeg tenker, hvis man uansett skal skape problemer, kan man liksom greit skape store problemer da. Kan man løse store problemer, altså kan man hvor mange kan man gi vann her i verden, ikke sant? Da tenker du større, da har man større problemer. Da det kjipt om man ikke får til det, da det ikke kjipt om man ble frastjert en iPad liksom. Du med? Så det noe med å tenke stort eller annerledes, og så det noe med å definere hva verdi hva egentlig verdi? Ikke sant? Hva det som verdifullt for deg og for hva ønsker du å bruke tiden din på? Så vi har jo også det siste jeg ønsker å nevne i forhold til penger, det dreier seg om kryptovaluta. Vi har begynt å utforske alternative måter å bevare verdi på da, og bytte verdi på også, som ikke da inkluderer en tredjepart, ikke banken, ikke staten, ikke, men peer to peer da, altså fra menneske til menneske. Og da liksom, det har potensial til å komme så langt at alle har sin egen digitale lommebok og bytter med hverandre, sånn som man gjorde da man bodde i en stamme. Da var det, hvis et kubein for deg er verdt en kjøttbit for meg, liksom, og vi føler begge to at det er en god handel, da bytter vi. Det trenger ikke å være en tredjepart som sier at nei, kubeinet, det er verdt så mye, mens kjøttbiten er verdt så mye, ikke sant? Så der også er det også beløpet er relativt også. Så da det mindre sånn jeg har, som du nevnte tidligere, vi har vært blakk i mange forskjellige land. Hallo? Og likevel har vi hatt muligheten til å oppleve, si for eksempel når vi var på retreat i England da, vi kom dit med 20 pund. Vi hadde ikke råd til bussen bort til retreat en gang. Vi hadde fått retreat gratis fordi vi hadde, ikke sant, sånn og sånn og sånn, fordi det var en byttehandel på en helt annen måte enn i penger. Og så sitter vi der og har på et retreat, det er en resort, golfresorten, og liksom får pampered ut av en annen verden, men ikke basert på penger i det hele tatt. Så det er noe å si for hva verdi egentlig er da. Så vi prøver jo nå, når vi reiser på ut i bilen og prøve å finne sponsorer, kanskje de bytteverdier her og der, kanskje vi kan ikke sant, promotere dere i bytte mot at dere fikser Mac'ene våre, eller ikke sant, sånne type byttehandler da, for å se om det finnes kule alternative måter å dele verdi på, rett og slett. Det er det du tenker det dreier seg om, å dele verdi og og dele perspektivene våre, se på som verdi og, ja. Men det är ju väldigt det är inte bara heller alltså. Och liksom jag kan tänka mig för någon som sitter där och har lån och liksom nej, jag har levt. Lån. Ja. Ja. Åh, herregud, nej. Nej, en av dem. Ja, att liksom sitta och säga så, nu har vi alla upplever ju saker som gör att vi får vissa perspektiv. Och vi upplever saker som gör att vi ser på pengar som sån, men det är inte bara att liksom se att åh, jag kan bara byta. Jag kan liksom drita alla pengarna och resa oavsett. Det är inte bara så, men liksom, det går an. Jag tror att forskjellen kommer in om du liksom, gör du det för att sticka av eller gör du för att skapa något nytt. Ja. Det är liksom två helt forskjellige riktningar på det. Yep. Det är sant. Og det har du upplevt i mitt liv också, att jag lot liksom på ett stadie för jag begynt att liksom skjønne at verden var større, liksom. Så begynte jeg på et sted å la det bare forfalle. Fordi jeg skjønte at det var ikke viktig. Men det fortsatt jeg som rydde opp i det etterpå. Det sånn, men det selvfølgelig en lekse, da, på en måte, en læring i det. Men jeg tror liksom det
tilbake til det du snakket om I stad, at du får alltid det du trenger, liksom. Hvis, du, hvis du klar for å reise ut I verden, eller klar for å tenke på en annen måte, så vil det oppstå muligheter for det, da. Mm. Uansett hvor mye gjeld du har. Liksom. Ja, ikke sant? Ja. Helt enig. Du, altså, du kan uansett, jeg tror det så universelt, at du kan uansett ikke justify, liksom, at det, ja, det gjelder egentlig, men det gjelder ikke min. Mm-hmm. Altså, hver gang du finner deg selv I en felle som sånn her, da, ja, jeg tror på det konseptet der, men I, akkurat I mitt tilfelle så går det dessverre ikke. Mm. Det så sant. Ja, ja. Wow, da har du fanget deg selv, liksom. Ja. Ja. Og det mulig, altså, det mulig å bare bestemme seg for å gjøre noe crazy, og så begynne å legge murstein nummer en, og for å et ord av det, så har du den kinesiske mur, og du står der klart å reise, eller klart til å... Så klart den kinesiske mur ble jo bygd for å stenge verden ut fra kineser, så kanskje ikke det best tekst. Men det sånn... Men jeg jo... ikke meningen å avbryte her, men jeg driver jo og skal bygge på huset mitt. Ja. Og det også en interessant øvelse. Og så skal jeg få råd til det da. Mm. Og så kan jeg tenke, ja, men det får jeg ikke råd til, da kan jeg ikke gjøre det. Mm. Men da jeg ser jo det at penger, som du sier, jo et konsept. Mm. Og så kan du velge å på en måte la pengene få styr liksom hvordan virkeligheten fungerer, eller du kan på en måte si penger et verktøy som kan brukes på dem, altså det ikke en begrensning, det et slags verktøy. Og jeg ser at hvis jeg vil, så får jeg det til. Mm. Men det kan være at, det på en måte innebærer på en måte ting som altså opplevelser eller ting som ikke nødvendigvis liksom var innenfor det jeg kanskje har liksom forestilt meg, men når du på en måte setter I gang noe, ok, jeg trenger et hjem for familien min, ok, nå skal jeg gjøre det, men de største problemene jeg møtte på har vært min egen tvil. Jeg burde kanskje ikke gjort det her. Ja. Og hvordan, og hvordan på en måte den tvilen bare liksom, med en gang tvilen der, så det minste lille ting, ikke sant? Blir sånn der, nei, det viser seg at det noe gærent med søknaden, så du må sende den på nytt. Ah, shit, vi burde ikke gjort det her, liksom. For, ja, for med en gang du har plantet den tvilen inn I hodet ditt. Da begynner den å bli, kan den skli over til såkalt fornuft, da. Ja. Og så bare begynner å lete etter manifestasjoner på at det, at tvilen stemmer, liksom. Og det så utrolig spennende. For at, egentlig, ikke sant, med en gang du har satt I gang en forbevegelse, som på en måte... hvor du tør å gå inn I det ukjente, så du på vei inn I noe bra. Ja. Men det vil alltid være på en måte den der, hvorfor det? Ja. Mm. Og så det alltid annerledes enn man tror. Uansett. Det har jo ikke vært der først, det jo det ukjente. Ja. Det ville ha vært helt rart hvis det ukjente var kjent. Ja. Og jeg husker ikke, hadde dere hørt en del på han Jordan B. Peterson, som snakker mye om på en måte, han snakker mye om religion og liksom kristendommen da, primært, men det her med at liksom korset markerer på en måte stedet der lidelsen og at du som på en måte individ skal dra ut ut I det ukjente og for å utfordre og på en måte for å vokse og så komme tilbake igjen på en måte som et større menneske som jeg synes sånne her utrolig fine på en måte sånne her større tanker rundt på en måte hva vi her for da altså vi ikke her for å på en måte bare sitte I vår egen lidelse og irritere oss over at ingenting skjer og alt skjer med det, men du for å på en måte tørre og liksom gå ned eller ut I det ukjente ned I den mørke kjelleren, det jo på en måte min analogi, for jeg livredd for å gå ned I den mørke kjelleren I huset vårt det en dritskummel kjeller, altså jeg sverger det sånn her Hannibal Lecter. Ja, men det jo den beste metaforen du kan få da, hallo Tenk å gå ned der 5 minutter om dagen hver dag. Ja, men natta helsa for deg, det helt mørkt. Ja, til slutt så sitter du der og spiller spill med kidsa, og liksom har det kjempebra. Ja. Ja, og han preacher jo, Jordan Peterson preacher også det med å liksom gå inn I dragens hule, ikke sant? Ja, kjempefint, altså. Hobbiten, Ringens Herre, altså, alle, egentlig hele Hollywood-dramaturgien som helhet, og alle Disney-filmer og alt du finner egentlig, peker jo mot at The Hero's Journey, og han også peker mot at hvis du følger The Hero's Journey, hvis du gjør det du frykter, eller som du egentlig vet du har lyst til, sant? Det vi snakker om her, den kjernen, den fiolinen bak orkestret, den hemmelige sannheten som du vet har I deg, hvis du følger den, hvis du faktisk følger hjertet, og gjør det med hele hjertet, så dør frykten, altså det blir jo borte. Det liksom ikke, det ikke så farlig. Men også da på et kollektivt nivå
klarer man å løfte seg selv, så vil på en måte du reise båtene rundt deg også da. Da vil du reise andre mennesker rundt deg også, og da kan man faktisk forandre en hel verden til det bedre ved at alle tar tak i seg selv. Mm. Mm. Så kjempeviktig. Blir du sittende i sofaen og egentlig har lyst til å gjøre noe annet. Mm. Det fett om du sitter i sofaen, fordi du har alltid har drømt om å sitte i sofaen og liksom reviewe games, ikke sant? Ja. Eller liksom en filmkritiker, eller et eller annet som du liksom, dette er greia, og du føler den brennende lidenskapen, for det jo det dreier seg om, den der, det overskuddet. Mm. Men sitter du der med et konstant underskudd, jeg husker jeg jobbet 9-5, så var det jo rett hjem fra jobben, og da var det, yes, da har jeg gjort jobben min i dag. Nå skal ikke jeg serve noen, nå skal ikke jeg rydde en dritt, nå skal ikke jeg sette i gang noe som helst. Nå jeg ferdig, og jeg fortjener det. Og så, ikke sant? Og så det opp dagen etter, og bare bite tennene sammen, og så komme seg gjennom dagen, og så det tilbake til det. For jeg ønsket å ha en side hustle når jeg jobbet 9-5. Jeg ønsket å liksom få ting gjort med min egen bedrift, og med mitt personlige brand og med det vi holder på med og sånn, men det bare skjedde ikke, og det var hver eneste dag, altså. Det var sånn, i dag skjer det ikke, ja, i morgen, nei, i dag skjer det ikke, nei, i morgen, ja, i dag skjer det ikke, og det skjedde i 2 år, ikke sant? Altså, det virkelig, noen ganger så må man være, god Duncan Trussell sier at en vampyr må enten drepes, liksom, den må drepes med et direkte. Den må liksom, du må spidde den rett i hjertet. Du må step the fuck up nå, liksom. Du må enten gjøre det, eller så må du gjøre det. Eller så må det ut i, må vampyren ut i lyset, i sola, ikke sant? Sannheten må fram. Mm. Så det går jo for det samme da, ikke sant? At sannheten må fram, og du må følge hjertet. Hero's journey. Mm. Det ikke noen annen vei. Det ikke noen plan B for... Sant. Jeg vil ha kvote min favorittsang når vi alltid kommer til å revne, som Michael Jackson sin If you want to make the world a better place, take a look at yourself and make that change. Vi satt i går i filen og sa det eksakt det samme. Kanskje noe av det smarteste noen noensinne har sagt i en sang, altså, for ja. At det bare sånn der... For hele verdens bevissthet er på en måte sånn, ja, kan ikke du, hvis du blir bedre å fikse det, så blir sikkert alt bedre, men ikke der det ligger, liksom. Det er bare... Ja. Ingen andre enn du skal fikse det. Preach. Ja. Så, rest in peace, Michael Jackson. Men jeg tror også at vi kan se det. Ja, men det är sant. Det är sant. Men jag tror det också hjälper att se att vi är ju perfekta nu. Mm. Allesammen. Tillsammans och som individer. Mm. Men det är därifrån vi också kan växa ännu mer. Ja, ja, inte sant? Jag förstår liksom, det menar du, ja. Ja, att vi ser att vänta lite nu, här sitter jag och har allt jag behöver. Ja, ja. Jag är modig. Ja. Jag är resursstark. Jag är nog. Jag har alla de vännerna som jag tränger och alla de kontakterna som jag behöver. Och jag har internet, hallå? Internet, ja, exakt. Ja, ja, nu är vi fulländade. Det är så mycket resurser som vi tar för gitt. Ja, ja, ja. Vi snackar om pengar i stad, alltså, hvis du har 1000 kroner i måneden, så har du internett. Mm. Og hvis du har internett, da har du ikke mindre enn all kunnskap som noen gang har akkumulert noensinne tilgjengelig ved dine fingertupper. Altså, er ikke det penger, så vet ikke jeg. Det er det jeg tenker, altså, du får jo alltid det du fokuserer på, på en måte, i form av liksom, hvis du sitter og bare ser liksom, problemene dine, fokuserer på det, så vil du alltid bare gjenskape problemene igjen og igjen og igjen og igjen. Og, igjen, da. Ja. Og det med liksom å se at du har det du trenger, handler jo på en måte også om det at du ser, du går mot det du aksepterer det du har, og så går du mot den retningen du vil gå i. Da. Mm. Det ikke som den der metaforen liksom, at grunnen til at folk krasjer i den ene lyktestolpen midt i ørken, fordi de sikter på det de ikke vil ha. Ja, ja, ja. Det er liksom, helt sant. Og det er der det er slett å bli fanget. Ja. Så spot on. Og jeg tror det dreier seg mindre om, for da tenker folk, ja, men hvordan skal jeg ikke krasje i lyktestolpa? Ja, det er neste spørsmålet. Ja, når Tess sier, ja, men du er perfekt, du har ressursene, du har, og så videre og så videre. Hva må jeg gjøre for å være perfekt? Hva må jeg gjøre for å være perfekt? Det er ikke riktig spørsmål å stille. Fordi du er
perfekt før spørsmålet stilt. Mm. Så alle usikkerhetene du noen gang har hatt bare en konstruert idé som på en måte hva det kaller det? Bæsj på whipped cream? Ja. Liksom, altså det salt som bare skulle se, men... Ok. Ja. Sånn, bæsj på whipped cream. Man ser jo liksom... T-shirt. jo, men ja. Man ser jo, men ikke sin egen elendighet på en måte, eller man ser ikke til sin egen sin egne fengsler da, på en måte, noe sånn her ikke så lett å se eksempel, det. Ja, som ganske bra egentlig, sånn, i forhold til penger da, er det sånn, jeg og Cecilia, altså kjæresten min, satt her og pratet forleden, om liksom, ja, hva, hvor vil vi egentlig bo liksom, hva slags, vil vi ha en leilighet, vil vi ha et hus, eller, og så spurte jeg henne, sånn, om det spørsmålet, og så, jo, hvor vil du bo, hva slags sted vil du ha hvis penger liksom ikke var et spørsmål rundt det da. Mm. Og så sier hun, jeg vet ikke, jeg har ikke tenkt på det. Nei. Og så først blir jeg litt sånn der, først blir jeg litt dømmende, merker jeg selv, sånn, har du ikke tenkt på sånne ting liksom? Men, så, men før jeg egentlig får tenkt ferdig det, så innser jeg at, ja, men det vet jo ikke jeg heller. Og liksom da, at vi bare, begge to har på en måte kjørt mønster og regnet ut, ok, hva slags økonomi er det vi har, og hva er det som passer inn i den økonomien? Mm. Og så aldri stilt det eneste spørsmålet utenfor den bobla. Ja, ja. I stedet for å tenke feil, sånn, hva vil vi ha? Ja. Og så se at så, ja, så fikser pengene. Ja, det gjør jeg det. Og så, så etter nå er liksom jeg kikker på liksom hus til 25 millioner i Holmenkollen og sånn, bare, ikke fordi jeg nødvendigvis vil bo der, men jeg vil liksom bare, jeg driver en sånn lite prosjekt med bare utforske hva jeg egentlig vil da. Ubelaget på hva og jeg tenkte å begynne å dra på visninger på en crazy ting, bare for de liksom, fordi du åpner opp da, de der fengselene som du ikke skjønner at du er engang. Og da, helt plutselig, så skjer det noe magisk. Ja. Da skjer magien, liksom. Ja. Og så ser man muligheter, og så ser man, åh, der var det 25 millioner. Ja, liksom. Og så ser man muligheter, det er det som er du sier, man ser jo muligheter. Du, har du vært blind i forhold til den muligheten et helt liv, så er det ikke rart du ikke har tatt de handlingene nødvendig for å anskaffe seg det huset. Men med en gang du ser noe du ikke har sett før, eller føler noe du ikke har følt før, altså med en gang du trer inn i en ny da, en innsikt, en aha-opplevelse, så har du plutselig et helt nytt level av muligheter til å ta handling på. Da. Det er sant. Altså. Jeg brukte jo, jeg tenkte på det når du sa det med... Jeg drev jo den summiten back in the days, og den hadde jeg jo ikke en krone da jeg startet det. Forklare bare for lytterne hva det er for. Internasjonal dating og selvrealiseringskonferanse som jeg holdt i Norge 4 år på rad, og dere begge to var masse med å hjelpe til å skjære til Knut og hele crowden. Ja, ja. Den pitchen har du dratt et par ganger. Ja, det var dritfett, og det var episk, og det var en av verdens største konferanser innenfor det feltet, og det var kjempevelika. Jeg bygde stort Vi bygde stort nettverk på det, og det startet med en idé, og det her sa jeg også på scenen en av årene, at det startet med en idé inni hodet mitt. En uskyldig liten idé, og jeg bare var pianisten, jeg bare skulle ha den ideen ut i verden, men jeg var ikke så overtenkende som jeg kanskje er nå. Så jeg fanget ikke den ideen. Jeg bare kastet den videre. Jeg puttet den på Facebook. Her, jeg har lyst til å lage den og den. Hvem har lyst til å hjelpe? Buff, så hadde jeg 20 personer som ønsket å bidra. Og prosjektet var ikke mitt alene som jeg måtte gå og bære på og vite hva siste puslebrikken var, eller hvordan det skulle gjøres. Det bare var en energi som bare skjedde. Og det viste seg at jeg trengte ikke å tjene penger for å kunne få det til å skje. Jeg fikk ideer. Plutselig ringte mora mi meg og sa at hei, Sverre Leiro som driver Norgesgruppen har bodd på huset vårt i Zanzibar. Han har jo god for 600 milliarder eller noe sånt. Jeg vet ikke hva fant jeg på, men han er liksom dødsrik. Og så kan ikke du bare spørre han om han vil sponse da? Og så spurte jeg han, og så sa han nei, egentlig ikke, men her er 50 000. Oi, da kunne vi ha hele konferansen og få 25 000 ekstra til Angera Foundation, som vi betalte skolegangen til noen i Afrika. Altså, alt det her da, masse penger involvert, men jeg hadde jo ikke en krone før jeg startet. Så det er enda et eksempel på at man kan, hvis man setter visjonen foran pengene, så vil pengene da løse seg. Og du, altså det svåreste, men også det letteste, er jo fra 0 til 1.
Ja. Från noll till idé till en Facebook-post. Ja. Liksom. Ja. Mm. Och så, då sker det ting och då är det helt plötsligt igång. Ja. Så då är det liksom svårare att stoppa än att fortsätta. Mm. Du gjorde det samma? Jag gjorde det samma. 16 år gammal. Ja. Så fick jag en idé och så tänkte jag, nej men det kan jag inte göra. Men så snackade jag med en kompis som jag visste skulle bli gira. Mm. Jag tänkte, så smart var jag liksom. Jag tog det inte med mamma och pappa först, utan jag tog det med en kompis som var sån, ja du klarar av allt. Och då var det också sån, jag har ingen aning om hur jag kommer göra det. Men jag vet att jag vill göra det. Och så var det liksom steg ett. Och det var det enda jag fokuserade på. Vad gör jag imorgon liksom? Mm. Istället för att liksom tro att jag måste veta allting från början. Då. Så var det liksom bara från 0 till 1. Det var det som gjorde hela skillnaden. Ja, det var det som gjorde att det var möjligt. Mm. Jag tror liksom det. Ikke det den podcasten her også. Egentlig er jo resultatet av akkurat det samme. Ja, det som var anerkjennelsen av at det å planlegge stykker ting før du lager det, resulterte at det ikke ble gjort. Ja. Og jeg og Rabbe bare satt oss ned og sa ok, vi bare gjør det. Og så bare gjorde vi det. Og så utviklet det seg. Jeg vet hvor mange år jeg har tenkt på podcast. Hvor mange år jeg har tenkt på podcast før du spurte meg, skal vi gjøre det? Og så, ja, ok, vi gjør det. Men jeg har aldri bare overtenkt det. Men det sånn, jeg tror det har skjedd i løpet av de siste 1-2 årene, liksom at det en av mange sånne skikkelig sånne gjennombrudd, hvor jeg bare alt etter det er noe annet da. Det var liksom en sånn som slo meg så hardt i form av, ok, det eneste jeg faktisk trenger å tenke på, er liksom det som er akkurat rett foran meg nå da. Så det eneste jeg må forholde meg til av problemløsning, liksom, det er å se på hva som skjer her, liksom. Mm. Ikke hva er det, kommer det til å bli tredje verdenskrig, fordi Trump sa noe gærent, liksom. Altså, det, sånne ting har jeg bare, det er jo litt som far-out eksempel, da, men så, det er utgangspunkt, liksom. Det er mange liksom, som lever etter mange de tingene mellom den. Der, liksom, det har klart å på en måte bare zone ut, da. Ja. Og da er jo livet så fattelig mye enklere. Det er det. Da er det egentlig, kan det, må det egentlig aldri gå gærent, da. Det er, sånn, det er bare det jeg skal forholde meg til, da, som er akkurat her. Ja, sant, og du nevnte så vidt som du gikk til han fyren for å, du visste at han kom til å gi deg uplifting ord og jeg tenker på hvordan vi hvordan noen av altså hvordan vi kan noen ganger bli altså holdt igjen på en måte da, av andre, og det er ikke nødvendigvis det at det andre ønsker å holde oss igjen. Nei. Men heller at det er en omsorg bak det. Mm. Det er et ønske om å beskytte. Det er et ønske om å ikke se vedkommende bli skuffet. Det er dritt å bli skuffet, liksom. Og man skal man få til store ting, så må man gjennom, man må vende seg til å feile, da. Man må bygge et forhold til å feile. Og da, fra utsiden av, så kanskje det kan være vanskelig å se, jeg vet foreldrene til Fred har vært litt bekymret for han, for han har et tunnelsyn og en visjon som er kjempesterk. Og dere hadde en podcast i sted med Bønnes, det gleder jeg meg til å høre om. På den engelske kanalen. Infinite. Ja, og så kanskje dine foreldre i forhold til at du gikk til han før du gikk til de, og du var jo en telefonsamtale med de her om dagen, og du hører at de har sånn god omsorg, liksom, har du tenkt på det, og har du tenkt på det, og liksom, det er en det er en god intensjon bak det, men det er viktig å anerkjenne og se det også, at en god intensjon og liksom omsorg og sånn, det kan, altså jeg er veldig flink til bjørnetjenester her i Norge, tror jeg. Og det er sånn, jeg hadde lett kunnet bli så blamet mamma og pappa og sagt at de håller mig tillbaka och de är så rädda för allting och jag blir så påverkad, men det är ju fortfarande vårt eget ansvar. Är det sånn i Sverige också? Ja, det är det. Det är möjligt att det är en global epidemi. Jag tror det. Och jag sa liksom, nej men det är deras jobb och det är upp till, alltså till sist så är det ändå upp till mig och göra det jag gör med den informationen som kommer in i mina öron, oavsett om det är från mina föräldrar eller från mina vänner, vem det än är. Men om vi kan liksom bara bli bevisste på att vi kommer få mycket sån, har du tänkt på det, ska du verkligen göra det, omsorgsfullhet eller björntjänster. Det är ju upp till oss. Jag har ju 3 barn.
Og noe av det vanskeligste med å være foreldre er jo for eksempel å tørre å la dem klatre i et tre. Klatre i tre, gå på trynet. Tap i Ludo. Altså, men det er jo en sånn gradvis prosess, ikke sant? Altså, for barn fremstår for meg som det er på en måte det å på en måte med kjærlighet sette noe ut i livet, men tør å sette ut i livet da. Men som foreldre så er det også veldig fristende å på en måte beskytte. Altså at fuglen aldri skal forlate redet liksom. For det kan jo være at den ikke klarer å fly, og så går den bakken og så blir spist på en katt. Eller ja, hvordan er ditt forhold til... Jo, jeg ser jo, det er jo en fin linje der, ikke sant? Hadde du bodd i... Afghanistan, den øya utenfor Afghanistan hvor det er liksom mest drap i året. Jeg hadde bodd der, så hadde jeg jo ikke sendt ut barna dine hvor som helst, når som helst. Regner med. Men det er også en viss fare for at vi sender ut barna mindre i Norge enn man gjør på den øya i Afghanistan, for vi er helt paranoids. Ja, men hvordan er du? Hvordan er du som har barn her? Hvordan gjør du det med kidsa? Kaster du det ut og sier, eller sier du ikke klatr det treet? Jeg sier ikke klatre i det treet, men jeg merker jo i meg selv at, eller si hvis barna sykler, at jeg får et behov for å prøve å beskytte dem fra å bli for eksempel påkjørt. Instinkt. For det er, du har jo et slags sånn der, altså beskyttelses- og omsorgsinstinkt, men det er jo på en måte å være klar over at det er, det har en funksjon i noen sammenhenger. Altså lær barna å stoppe før de sykler over veien, sånn at de ser om det kommer en bil. Men samtidig så handler det også om å gi slipp, ikke sant? At ok, nå er de faktisk klar til å klare det selv. Men hvis du aldri tør å... Hvis du alltid på en måte skal passe på, ikke sant? Og det er klart som foreldre, eller jeg husker søsteren min fortalt, hun dro til India med en venninne når hun var sånn tidlig i 20-årene, og faderen var sånn der super negativ. Han var sånn, ikke dra på den turen, det er jo livsfarlig. Men at han selv på et eller annet punkt innså at det her lagde jo på en måte bare, det lagde problemer for han og for hun, for at han holdt på en måte igjen en kraft som på en måte ikke egentlig var han som holdt igjen. Og på et punkt hvor han da liksom sendte et brev til hun mens hun var i India og sier liksom, jeg skjønner det liksom. Hvordan på en eller annen måte det skjer noe helt annet, ikke sant? At det er... Og det er jo så vanskelig, for du skjønner det jo selv som foreldre, at det som skal skje her, er på en måte at du må gi slipp. Og så er jo det også på en måte, du har jo vært der hele tiden, ikke sant? Fra de var på en måte små, forsvarsløse babyer som må beskyttes 24 timer av døgnet, til at de på en måte, på et eller annet punkt, kommer til å si liksom, fuck you, dad! Og liksom bare beina og gårde, og så må du bare på en annen måte tenke, ok. Og det, men det er, er jo liksom livet, liksom. Det er livet, ass. Du har så lyst til å kontrollere det, ikke sant? Du har så lyst til å bare liksom ring Trump og si, du, kom igjen da, nå vil jeg ha kontroll på situasjonen her, kan vi bare liksom balansere det ut, men det er ikke ditt å kontrollere. Det du skal på en måte få orden på, det står i speilet rett foran deg. Altså, det selv, da. Men, ikke sant? Ikke et sånt politispeil hvor du ser en sånn her sånn spil. Ja, bra, du oppklarte det. Hvis noen hadde lyst til å tenke det. Men det er tungt å se seg selv i speilet, for at man har så lyst til at problemet skal eksistere et annet sted. Men det er der, og det er ikke egentlig som du sier, du er perfekt. For det største problemet ditt er at du går rundt og later som at du ikke er det. Og det jeg tenker på ordet, liksom den der jævla tvilen. Som bare på en eller annen måte alltid kommer ramlende. Når du føler deg ganske sånn, når du føler at universet er på de siden, og du liksom bare er i god flyt, og så er det sånn her, hello, are you sure about that? Og så bare, shit, det kan jo være at jeg tar feil, for jeg har jo lest i et ukeblad at det ikke fungerer sånn, liksom. Og det er han fyren som sa, hvorfor det? Han sier jo, hvorfor det? Så det er jo ham, og han har kunst og innsikt, liksom. Og det er, man hører jo ofte det der med liksom omgi deg med folk som er liksom yeah, let's do it. Men klart, tvilen av oss tviholder jo litt på den der omgangskretsen som er litt sånn der, nei, vi bare blir da, la oss ikke dra noe sted, hvorfor skal vi gjøre det liksom, vi har jo
vi har en sweet deal. Vi bor jo i Norge og har, har bredbånd, liksom. 100 megabit eller gigabit eller et eller annet. Det jo helt sjukt. Og hvis du har sånn at jeg kan hacke Netflixen, kan du se amerikansk innhold. Trenger ikke å dra til USA en gang, liksom. Hallo? Bestill Pringles på sånn der webshop. Det så lett. Det så lett. Det men det blir ju för lätt, det är ju för komfortabelt, så därför skapar vi problem som faktiskt är obra för oss. Ja. Till exempel stress. Mm. Till exempel anorexia eller nu bara kommer jag på, men du vet, för att vi har det så, vi har det för bekvämt och för lätt, så då måste vi skapa problem som överhuvudtaget inte har någon grund eller någon kött, liksom, och då blir det som tullgrejer. Jag liker som sånn, jag som börjat se det där på två måter, sån här, för det ene vi som vi har det för bra då, så vi skapar massa problem och det är, men det är en sån en måte att se det på, att vi måste liksom komma tillbaka till rötterna, så vi inte har såna dystra problem. Make America men, great again. Men inte sant. Inte sant. En av för mig med positiva historier runt det då. Är liksom det att okej. Okay, vi har fått det så bra att vi kan faktiskt börja och jobba med psyken på ett helt annat nivå då, förstår du? Att vi blir klara över mekanismerna, för att vi har det så bra att vi har plats till att bli klara över det. Mm-hmm. Men därför det skapar ju också då, eller synliggör ju då alla disse. Ja, vi är klara för next level shit liksom. Ja, exakt. Ja. Vi ska inte tillbaka till det gamla. Nej. Vi har sett det som inte kan kalla på något UCS. Ja, exakt. Vi kan väl tillbaka. När man har, eller när du först har gått ut i det okända, så är det ju inte så okänt längre. Nej, sant. Det er litt som barnslig å dra tilbake en lat som du ikke har skjedd. Selv om det kan være fristende. Litt som han der Fyren i Matrix, som bare sier, nei, jeg tar den der. Ja, jeg tar den. Jeg tar sovende. Dette ble for komplisert. Ja. Og det er jo, jeg ser jo, det kan jo være fristende iblant. Som jeg sa den gangen, når jeg var fortvilet. Min spirituelle reise over. Ja, det er viktig å ha. Jeg gidder ikke å gå ned i kjelleren med, liksom. Vil jeg ikke... Nei, jeg vil skylle. Ja, det sant. Det en del av reisen. Det en del av, liksom. Det en del av reisen. Det mye bra på TV. Det nesten som å stille, liksom prøve, sånn. Fordi en... Altså, hvis du bygger et hus på sand, så er det veldig uttrykt, sant? Ja, det stokket. Men kanskje, hvis du bare bygger stort nok... ja, nettopp. Det større enn sanna det står på, da må jo det være solid. Huset vi er bygd i 1934, står vi på leirgrunn, men skal gå bra. Leire er helt ok. Ja. Hvis du grav djupt nok. Jeg er ikke helt sikkert at jeg grav djupt nok, da. Jeg tenkte på det du sa med Matrix, så tenkte jeg på det du sa med, eller med... at det sto noe i et ukeblad om at ikke det var bra nok eller noe sånt noe. Ja, vi anbefaler, hva skal jeg kalle det, nyhetsfaste. Ja. Det er noe jeg anbefaler. Ja, det tror jeg vi alle hadde veldig godt da. Fy flate, altså det er så mye fryktpropaganda som går under radaren. Nå kaller jeg det fryktpropaganda, altså, men frykt, altså skrift og bilder som underbygger frykt. Altså du har jo regel i mediebransjen, du skal ha frykt framfor harmoni, fordi det selger bedre. Altså det vekker oss i den gode forstanden, men det det skremmer, altså det våkner, det liksom får oss sånn der... Sett en støkk i oss. Ja, det støter oss da. Det bekrefter liksom at det stopper her, liksom. Ja. Det ikke noe mer etter det, liksom. Ja. Det sånn... Og det samme gjelder jo lønnstaket da. Vi går rundt kollektivt og tror at det et tak på hvor mye man kan tjene i måneden, når samtidig den delen av pengestrømmen i verden som arbeidere faktisk får er nano, max. Ikke sant? Altså, Federal Reserve, det er så store mengder penger i omløp i denne verden som vi aldri toucher, så det, jeg har sett grafer på det, jeg tenkte, når jeg etter så den grafen, tenkte jeg bare, altså det som å se de der verdensrom, størrelseforskjell greiene, vet du, jorda så stor, og så har du Saturn, og så har du verdensrom, og så samme greiene der. Det så mye penger i det omløp. Du skal bare visst! Og vi tror at det var da 60 000 kroner mye i måneden. Ikke sant? Og det er også en sånn mentalt tak som vi har. Det det der eksempelet med de loppene som hoppet inn i boksen i årevis, og tar av lokket, så vil de ikke hoppe noe høyere. Nei, sant?
akkurat det samme som du nevnte her, akkurat med, det, med, det sånn, med nyhets... Ja, men jeg husker, nå ser jeg ikke på nyheter i hele tatt, men jeg jo Facebook-addict, liksom, men jeg går ikke på liksom, VG og sjekker nyheten, liksom. Mm. Men jeg husker sånn, når jeg har gjort det noen ganger, med sånn, når det har vært lange mellomrom, så, sånn så blir jeg bare helt, oh shit, nå går veien til helvete, liksom. Ja, ja. og så må jeg sånn, bare innsette, ja, men det var fordi jeg sjekket VG, og jeg pleier ikke å gjøre det, så det går fortsatt sikkert akkurat sånn som det gjorde i sted, egentlig. Og den der du prøvde å beskrive noen der, når du sitter og skjelver og tenker, det er det VG casher inn på. Ja, ja. Det jo det de avhengig av. Ja. Mm. Og jeg snakket med en eldre herrefyr her som bare, han var så pessimistisk at han ikke hørte et ord av hva mine perspektiver var i det hele tatt. Og jeg var sånn, jeg satt der og lot meg underholde, og jeg syntes det var en hyggelig kar, og liksom, vi satt jo bare der og solgte vafler med Fred. Så jeg sitter der og liksom lytter og prater og blir kjent med fyren, men jeg hører bare, wow, og du mener virkelig det, ja. Å ja, ikke sant? Og jeg tror man kan kalle verden for at den er verre enn noen gang, og man kan kalle verden for at den er bedre enn noen gang. Ikke sant? Det er færre kriger, på en annen side er jo spenning ut av en annen verden, og så videre og så videre. Men... Glasset er halvfullt, glasset er halvtom. Ja, glasset er halvfullt, glasset er halvtom, ja, ikke sant? Og man kom, det å hele tiden være under den der regimen av nyhetene, det tror jeg usunt. Mm. Fordi du har informasjon, ikke sant? Og så har du tiden din. Hvor er det du faktisk, hvilken informasjon er det du faktisk bruker tiden din på? Hvis du opptatt med å lese hva som farlig hele tiden, fordi du tror du smart som holder deg oppdatert, tro meg, du vil få med deg de viktigste tingene. Det vil du få med deg uansett. Er det noe som kjempeviktig, så sier naboen din det til deg. Eller så får du det, leser du headlinen når du går forbi et eller annet sted, eller så det noe, et eller annet på sosiale medier, eller et eller annet, noen ikke sant, vennene dine, eller noe sånt. Så det viktigste, det får du alltid med deg. Så jeg tror nyhetsfaste er noe som høyt anbefaler altså, jeg klarer ikke nå så klarer jeg liksom ikke å henge der sånn, nei. Nei. Fordi det bare for mye greier. Ja, så var det det med informasjon det var på en måte bare å få det fra poenget. Jeg vet fortsatt ikke hva som var greia med Listhaug liksom. Det har ikke fått med, jeg har ikke spurt noen direkte heller. Nei. Så jeg trenger ikke å si det. Jeg tror egentlig ingen vet. Jeg driter det liksom. Det sånn Ja. Jeg vet ikke. Altså det så ikke sant. Jeg skal prøve å forklare. Det noe med, bruker man mye tid på å konsumere informasjon, så går det ut over tiden du kunne brukt på å produsere verdi. Sant? Eller konsumere informasjon som bygger på noe du ønsker å oppnå eller bidra med her i verden. Så det å hele tiden være en slave av å konsumere det alle andre sier, og så i tillegg da skulle jobbe for alle andre, så har du liksom, så er du en fullt ut slave, liksom. Det ikke rart at du ikke vet hva du vil, liksom. Nei, ikke rart at du ikke vet hva du vil, da. Hjernen, du har jo aldri steppet opp. Er jo på en måte konstruert litt sånn at den en slags problemløser, ikke sant? Og som du sier, det helt åpenbart at det vi for å løse det som rett foran oss. Men når du leser aviser, så blir du presentert for en rekke scenarier som hjernen din til synlig kan få inntrykk av at den skal være med å fikse. Ja. Som typisk eksempel hvis du på en fest, så vil alle løse verdensproblemer på et eller annet punkt i løpet av festen. Ja. Så ingenting skjedde. Ingenting har jo skjedd, men det klart, vi vil jo alle være utstyrt med fornuften til å kunne klare egentlig å løse Trump og Nordkorea-konflikten. Det er jo bare å prate med dem. Men det er jo ikke, vi er jo ikke her for å gjøre det. Trump er her for å løse sitt problem rett foran seg. Det er heller ikke i Nordkorea, men altså, det er en helt annen historie. Men med en gang vi begynner på en måte å fore nyheter, eller fore andre sine Facebook-strømmer, så forledes på en måte den primitive hjernen vår til å tro at her er det masse ting som ordnes opp i, og så sitter vi ubevisst og på en måte kverner på alle de her problemene som bare, shit, liksom, det var en tsunami, og det var på en måte en krig, og hva skal jeg gjøre med alle de her tingene, liksom? Det er egentlig bare distraksjoner fra muligheten til å faktisk gå bort til speilet, ta en titt og si hello, og jobbe med på en måte det som der, da. Og det som rundt deg, og det som skjer akkurat der og da. Og da oppstår det, om ikke man... Ønsker,
Mm. Da er det litt lettere å på en måte få den stillheten og få det klarsynet til å faktisk skjønne what's up. Ja, så den stillheten, det er den man trenger for å kunne se vad man själv, vem man själv är och vad man själv vill och liksom för mycket input så blir det liksom väldigt svårt att få ordning och ro och i ron då uppstår det helt plötsligt kreativiteten från interneten min. Ja. Nydelig. Kreativiteten och idéer och allt sånt kommer ju från en plats i hjärnan som är tom på annat, tänker jag. Mm. När vi inte har något annat, då kommer det plötsligt nya idéer och vi ska ha en Morten Åke Summit eller vi ska dra på tur eller vi kan faktiskt dra in en sponsor där eller sådana. Men sitter jag och får in massa information som jag dessutom den är lagd för att trigga mig och för att liksom fastna. Mm. Alltså sättningarna är uppbyggda så att jag ska huska dem liksom. Faktiskt. Då är det inte säkert lätt att tänka på. Nej, speciellt inte när du har blir presentert for en hev av problemer som er utenfor din kontroll. Ja. Og så blir det presentert som om det din skyld, eller, eller man tar på seg da, naturlig, som du sier, vi ønsker å løse problemer, så om man da ikke har den muligheten, så blir det jo naturlig en interne strid der. Man går rundt og føler at hele verden er fucked up. Det liksom, ja, alle er enige om at verden er fucked up, liksom. Og så kommer man ikke noen vei med det heller. Og det jo ikke rart man blir usikker og tviler. Man er enig med alle andre da. Men man kan i hvert fall enig med andre, ikke sant? Ja, nettopp. Så får man liksom connection på den måten, at ja, vi har det. Og da tolererer man alle sammen lenger ned gjennom å på en måte skrive under på en virkelighet som ikke engang er egentlig sann. Altså, det er bare en, som du sier, det er jo en avis som bare skal selge konflikt og problemer. Mm. For det er det som trigger oss. Jeg kommer ihåg nu, og det har jeg ikke tenkt på jättemånga år, men når jeg gikk i skolen, jeg kanskje var 14-15, så var det någon som kom till skolan och frågade alla eleverna ett långt frågeformulär om det var psykisk hälsa, tror jag. Och ett av de resultaten i alla fall från den undersökningen, det var att på rasterna, så det man, jag tror det var upp mot 80% av tiden som vi i den åldern snackade med varann, så snackade vi om problem. Vi klagade på ting. Mm. Och vi snackade om negativa saker vi hade läst på internet eller i tidningar. 80% av tiden alltså. Så var det liksom, har du sett det? Och ja, det var helt fruktansvärt. Och negativitet liksom. Gossip är som socker. För det höll oss tillsammans. Ja, det skapar ju ett sånt där. Och vi var flera mot någonting. Istället för att vara flera för någonting. Så var det den naturliga vägen att gå. Superintressant. Men det med att det skapar bond, det kunde ju liksom, så bra då, det skapas bond. Ja, men det kunde varit liksom ren kärlek i utfoldelse. Mm. Men vi settle med tillknytning. För vi bägge är eniga om att Trump är en idiot liksom. Mm. För man egentligen så identifierar man sig med ett problem. Och så blir man stuck i det, men det man tror man gör är att man kan peka på något annat än sig själv. Mm. Och liksom blame det då, så man släpper sig själv vara ansvarlig for det, på en måte. Eller slipper selv å stå for noe som helst. Men det er jo akkurat det man gjør, da. Man, Hvor mange lunsjer på kontoret har ikke handlet om Trump, liksom, tenker jeg. Jeg tror det ganske mange. Ja, og så blir det ender jo opp med at verden er farlig, da. Og det er ting utrygt, og da må du jo sørge for at folk ikke finner ut... Man sitter her og klager. Hvem? Nei, vi gjør ikke det, gjør det. Jo, vi gjør det. Vi klager over at vi... Vi sitter og snakker om alt som gærent egentlig nå. Ja. Akkurat nå så gjør vi faktisk akkurat det vi snakker om. Vi gjør litt det, men det er lett da. Det er kjempe lett. Og det holder oss sammen, og vi kjenner at vi er enige. Ja, for nå er vi alle så enige. Der ble vi dratt inn i det. Nei, jeg er ikke enig, faktisk. Vi sitter jo... Jeg sier ikke at vi har liksom veldig negativ fokus, men vi sitter og... Nå sitter vi og bonder på... at vi har skjønt et eller annet problem da, i verden. Liksom. Mm. Ja, vi har løst det, hadde ikke det? Det er noe gært, og vi har løst det. Liksom. Ja, det er sant det. Kanskje. Kan vi noensinne undvika det som mennesker da? Kan man fråga sig? Ja, det er et godt spørsmål. Altså. Ja, det er vel kanskje gjennom å la det bli det. Oss. Altså for det er så fristende å begynne å løse andre sine problemer, enn å begynne å kikke på våre egne. At det bare, at vi er som, hva heter det for noe, møll til lys, liksom. Det bare, eller jeg vet ikke, det er den der følelsen du vet, hvis du er hos noen andre som har det rotet hos deg, hvor fristende er det å rydde hos dem? Men hvor utrolig mye mer tiltak det krever å rydde hos deg selv?
For at det jo, shit, her kan jeg jo bare, jeg har jo ingen attachment til noe, jeg kan bare kaste der, og jeg kan liksom, mens hjem til seg selv, så man bare helt paralysert, oh shit, hva skal jeg gjøre for noe? Så jeg tilbake til min kjeller da, som jeg I går tok, endelig tok skrittet, og vi har kjelleren full av drit, altså ikke drit, men vi har kjelleren full av ting vi ikke trenger. Og så sa jeg, vi må gjøre noe med alle de tingene vi har nede I kjelleren som vi ikke trenger, vi må liksom bekvittet, men hvordan blir du kvittet? Men du må faktisk liksom konfrontere den, du må faktisk liksom ta det frem lyset, se på det, hva det for noe oppi alle de meskene? Og så må du ta en bevisst avgjørelse på, skal jeg ha det eller skal jeg ikke ha det? Og det et mye vanskeligere enn man skulle tro, for det på en måte, det setter I gang alle mulige slags prosesser I deg selv, men det handler bare om det, liksom. Og I går så tok liksom tok jeg nettet, tok vi opp en del esker så gjennom dem og fikk liksom kastet halvparten og det var bare så utrolig sånn der ok, vi I gang, men de ukene hvor jeg hver gang jeg har gått ned I kjelleren vi har vaskerom I kjelleren da, så går du vet du går forbi og så ser du alle de her eskene og så sånn, ah shit ass ja men man må på en måte liksom tørre å møte opp I side, altså det som rett foran deg liksom ja Hva var det Jordan Peterson sa? Meet the devil in the eye, eller noe sånt? Ja. Det som du bruker si. Ja, nettopp. Møte djevelen. Møte djevelen. Ja. Gå ned I kjelleren og ta en box og gå opp og se på denne lyset. Ja. Altså både jeg... sånn og I sitt eget sinne, ja. Liksom. Det tror jeg man kan gjøre til en... For man kan enten lage etter en sånn der helthistorie at nå gjør jeg det, liksom. Fuck det her. Eller så kan man gjøre det til en positiv, spennende historie, liksom, ja. Som ikke sånn... tung drama da, så skjønner jeg sånn nå, ja. Så man har alltid man har alltid muligheten til å ta det valget da, sånn, ja. Skal jeg gjøre det til en positiv historie eller en viktig historie eller en offerhistorie, eller altså jeg kan, jeg har mye å velge mellom da mange sjanger liksom Jeg synes det var kult, en kompis av faren min, en god kompis av faren min var på 70-årsdag hos faren min og så sa han kompisen det her var litt sent ut på festen, så sa han sånn der, jeg vet det Kjell, utrolig kul fyr Sånn der. Iblant I livet så blir du presentert for ting som du ikke kan si nei til, men som ikke du kanskje nødvendigvis har lyst til å gjøre. Da finnes det to veier, liksom. Og den ene liksom, ah, greit, skal gjøre det da, faen, ass. Og så den andre som bare sier, yeah! Ok, vi gjør det, kom igjen. Ja. Og det på en måte to, det liksom de to rake motsetningene. Det ene på en måte liksom to timer med lidelse, ja. Det andre et eventyr, liksom. Ja. Og jeg merker det selv, hvis jeg, eller sånn som med de her boksene I kjelleren, hvis jeg går ned der og, ah, faen, ok, nå må jeg må jo gjøre det. Hvor utrolig tungt det, mens hvis det på en måte, det jo ganske spennende, for vi, jeg flyttet til Oslo I 2004, og det her liksom, det bare masse ting som jeg ikke lenger helt vet hva så det på en måte et slags, det et eventyr, det liksom en adventure. Og livet jo på en måte en adventure. Men hvis du begynner på en måte, ah, akkurat, nå må jeg gjøre det igjen og det jo så jeg prøver å huske på det I liksom alt som skjer da for det på en måte eller sånn, ja, når dere ute og kjører og dere punkterer så blir det på en måte vi punkterer, shit, ok, da må, okay. Så jeg, på en måte, det jo noe som det skjer jo ja. Men så samtidig så det jo viktig å huske på at det skjer også at man blir oppgitt og man må ikke være så streng med seg selv Det også helt greit, liksom. Men det jo det der med at vi perfekte, og at det egentlig ingenting gærent. Ja. Men det sant? Ja, det skjedde jo her om dagen, den der ene servostyringen på Volkswagen gikk jo her om dagen, og jeg flippet jo I vinkel. Med det muskelservo da? Det tungt å svinge bilen. Ja, jeg ble dritforbannet. Og så var jeg jo ikke det igjen senere på dagen. Liksom, livet skjer, og vi har en opplevelse av det. Men det jeg kjenner jo, I det man forbannet, så det jo sånn contraction der, hvor man føler at det som skjer, ikke skal skje, eller gir ikke noen mening. Det gir ikke, nei, alt går jo så bra, jeg har jo liksom gjort alt det riktige. Det så jævla urettferdig, ja. Jeg har jo, ja, der det, vet du. Ja, det ikke, hvordan henger dette sammen? Alt gir jo mening ellers, alt henger jo sammen, og liksom, ja, selvfølgelig skulle han ringe meg akkurat da, og selvfølgelig skulle jeg få de pengene akkurat når jeg trengte de, eller selvfølgelig skulle jeg finne GoPro'en, eller ting, ofte da, så det sånn, serendipity, ikke sant?
sant? Alt så synkronisert. Mm. Og så skjer det noe som ikke det I det hele tatt. Og da føles det så... I hvert fall føles det ikke som det synkronisert. Det føles ikke som det synkronisert, ja. For da blir alt det andre bare... Bare mer sånn fairytale ja. Ja, og så glemmer man Det føles ikke aktivt nettopp, og da glemte jo jeg da selvfølgelig at at alt er fundamentalt ok her I livet mm. Så da liksom Jeg blir teppet dratt under Og jeg gævler, ikke sant og Så går det jo over da Og så nå det ikke så farlig Nå det bare enda en Nå det bare en ting som skal mm. fikse, liksom. Det har jeg jo gjort det I 30 år, så... Hva konklusjonen på denne... podcasten? Ikke bry deg så mye om ting. Bare... Men gjør det. Hvis du gjør det, så det helt ok. Ja. Kan det Nike si just do it. Do it. Do it. Det går an å gjøre det. Mm. Det går an. Ja. Du hadde noe du ville... Nei, jeg bare tenkte å spørre sånn, hva liksom de tre levereglene, liksom, eller tipsene til som ja. Dere kan koke sammen? Oi, det var bra spørsmål. Tre gemensamma. Ok, får jeg se en? Ja. Precis det vi sa om at du behöver inte veta hur varje steg ska se ut. Ta första steget liksom. Ja. Bara gör det. Gör det. Ja, nettopp testing. Ja, ja. Vi snackade om det tidigare. Gå ett steg dit, se vad som sker. Mm. Ja. Ja. Det går an att testa. Och du kan alltid vända. Ja. Ska du gå upp I trapp så ska du inte hoppa från trin 1 till trin 20. Och många gånger så är trappan rund så du ser inte det sista trappsteget. Mm. Det är grejt. Bara ta det första det. Ta det första skrittet. Ja, det var fint. Mm. Varsågod, Morten. No pressure. Jag ville sagt att husk vem du blev född som. En formlös klatt som blev ett människa och allt efter är ren magi och oändliga möjligheter, oändligt. Mm. Det verkligen det alltså. Vi har alla begränsningar vi tror på är konstruerat. Mm. Ja. Allt är möjligt. Tredje. Ska vi se på likt 1 2 3. Helg. Okay. Jag trodde vi fullförde varandras bananer. Ja. Wow. Tredje. Ja. Bli med. Det är okej att liksom kissa ute. Ja. Alltså faktiskt. Ja. Det är okej att inte ta sig själv så seriöst. Det är gott tips. Ja. Ja. Bra. Du behöver inte ha en toalett med Bambi-papper för att kunna liksom kissa. Det är det mest naturliga vi gör. Tränker vara kul nog. Nej. Nej. Ja, du tränker vara kul nog och du kan pissa ute. Ja. Du kan till och med bärsa ute. Ja. Och torka dig med löv. Ja. Wow. Och inte duscha på en vecka. Ja, man kan det. Ja, man kan det. Fast man bor I Oslo liksom. Ja, ja, ja. Det är ingenting som betyder något. Nej. Allt är dritt och vi kan Nej. Jag lurer på om det är en grej alltså som du säger det, ikke sant? Ingenting betyder något. Ja. Ingenting betyder något. Ja, det är måten jag säger det. Det är inte ordet, det är verkligen den för jag inte sant? Det är något med det. Goda nyheter. Ja, goda nyheter. Det är goda nyheter. Det är goda nyheter. Det är det. Och pengar är inte pengar idag. Sant? Det är ett det ordnar sig det. Det är bara en det är bara ett verktyg, det är bara en farge. Ikke sant? Du bare, det noe du vil, så begynn på det. Ta første handlingen, si det til kompisen ved siden av deg, si det til kollegaen din, send meldinga, feil fort, liksom, hva feil fort, test I den retningen, feil fort, og så får du et eller annet resultat som ligner på en eller annen form, og så du I gang. Da kan du begynne å shape, og så kan du begynne sende neste melding, og da du momentum, og så kan du bygge opp momentum for et ord, så du I andre gir, så I tredje gir, så I fjerde gir, wow, så kryser du I femte gir, og det skjer ting, og alle bevegelsene du gjør har ramifikasjoner, og du før du et ord av det, tjener du penger på det du driver med. Bra. Det fire, det. Ja, det massa. Ja. Takk for opplevelsen. Takk for opplevelsen. Og innbydelsen. Ja, tusen takk. Det var fint å ha dere. Det var veldig fint. I prat. Hyggelig. Hva det, hvilke spørsmål skal vi stille? Ja,
Vi pleier å avslutte med å stille et spørsmål som det et fasit svar på. Svaret segment. Navnet på podcasten. Nei, men så kunne du si det da. Har dere begynt på... Men du må si det, for de sier alltid feil. Ja, men det, nå sa jeg at det var fasit svar, så da burde de jo... Åja, du tenker at de burde uendelig. Ja. Uendelig. Hva var spørsmålet? Hvor mye plass er det I det ukjente? Uendelig. Ja. Kan jeg spørre tilbake? Hva bortenfor uendeligheten? Det en bortenfor? Narnia. Ønsker du at jeg spesifiserer preposisjonene mine? Jeg vet ikke, det var for avansert setning. Hva utenfor evigheten? Utenfor evigheten? Nei, du sa uendeligheten. Jeg sa uendeligheten. Da har du kommet rundt. Rundt hva? Tilbake igjen når du startet. Fra? Tilbake fra? Ja, der kan man kan gå så mange runder du vil her. Uendelig antagelig. Yes, sir. Det så gøy. Det skal slange seg dit seg selv I haven, ikke det? Ja. Eller som å prøve å finne enden av jordkloden. You'll be walking, the swimming. Yeah. Maybe. Boat. Ski. Ski boat. You'll be sailing. You'll be sailing. You'll be sailing. You'll be sailing. Hvilken satt du kjenner som 1,5 time. Jesus. Åh, oh,